Da er det en liten statusrapport på arbeidet vårt på Øylo Hollymo. Her på Tveitabru så driver vi nå og går gjennom en gammel fylling som vi legger ut lagvis. Vi tar ut stubber, steier og dårlige masser. Da. Legger det på siden, så legger vi ut at det er bra masser da, lagvis og komprimerer og bygger opp veggfyllingen.